Ja, og det det milliónbúff, og jeg elsker milliónbúff tar jeg var lite, men jeg sier det så litt rundt og frist som vi platter kvar i her, og så rundt vi da få det tina. Så nu får jeg gjøre en lekkeren milliónbúff, ja, men synes annerledes enn hva typ jeg gjør råkning vi. Først så koker jeg et grønnsaker. Det faktisk en rættur som ordentlig vel ekkner til folk som kanskje ikke har det så godt, kanskje ikke har så gammel list. Har bruk for orsko, her broccoli, her lekkur, her gularøtter, og her bare rester som er i køleskapet, tomater, og en halv pipafrukt for oss nere, i kordian oss nere. Man kan køre alt som ligger her, og onkel rotfrukt. Så tar jeg simpelthen og koker her. Så har jeg flust eple, og nå kan jeg koka vatten i eplene, så det kommer sin skjødere. Og så skulle jeg koka, og til øyelig viktig at man gjør eplemos, det at vi ikke kører salt i. Det skal ikke salt i. Hvis man kører salt i, da du så for at gjøre eplemos, så blir det akkurat som tapetløm. Ok, så det kjøttet, og det det samme. Høytgryta, og så kører jeg sin smør og olivenolje i, for så smør ikke brennes. Olivenoljen gjør til at smøret ikke er lekst. Så nok olivenolje i, og så kommer et triks av tre, til tar man gjør milliónbúff. I stedet for å køre alt dette her i sen, så kører jeg såret i sen, ok? Det gjør til at det svitser lattere, og grytan mister ikke hitan. Ja. Nu har jeg det at det skjøyter sin inn i, akkurat popcorn. Det er å si at nå begynner det å bli klost. Ordet lekkert kjøtt, mega lekkert. Så jeg gjør ikke vi minker det lykke når vi synes med å gjøre det. Så får jeg da blenda grønnsaksene. Det kører du i blenderen. Setter det av her. Og så har vi et, jeg vet ikke, ånd i ødelføren, et soppa, jeg vet ikke. Det som slektsvis her, det at onker som ganske som et eller fire, det kan være sjuk og et eller onker øron, så dette ordentlig godt for deg. Du får en rikk av vitamin og alt det der, og til leskjeligt, det er godt for deg å ete, og det en leskjelig rattur. Så nå, hvordan forholdet mellom kjøttet og grønmeti? Altså? Jeg vil si at forholdet mellom kjøttet, det er cirka helt om helt. Det er ikke mer av grønnsaken hesseferie, men det var mye forhold. Jeg kunne kanskje ha gjort det sin minne av grønnsaken, men det ganger nok, det er mega lekkert. Så skal det lykke standa i noen minutter. Det er veldig viktig å slippe å koke. Gjerne 45 minutter, men til åkken det er det ganske akkurat her, med en gjør eplamosse og så gjør. Så hoksar onkel, ja men milliónbúff. Ta man det här en annan lit. Ta få det så nu. Så vis. Och nu ska det så reduceras inte. Så det ständer ju koka en löta. Och så är det klart att äta. Och jag har köpt det är klassiska rubeter. Och hej. Att vi och eplamoset här kommer jag att lägga nu. Och så ständer rätt och så. Ja, och så är det the finishing touch som man säger. Och det är Karlsson av Philadelphia ost ju här. Det är simpelthen det sten för flöta. Här kör vi. Inte så nej. Där är det. Och sista av min rabarbersyltøy. Det lykke. Øysene, bare for å få det søte smaker vi i øysene. Ok? Så rører vi det. Nå får jeg prøve å smake det. Vil du også smake? Så holder vi det nok så velkårende. Det rätten här är easy till folk. Så och se att detta kostar i. Jag menar allt kostar i. Jag hade allt kostar i 400 kronor.
Och ta köpte ju forskjellig eika. Alltså, forskjellig eika, alltså, inköp. Så jag tror bøylig døver til nek folk. Eplemos pleier jeg gjøre på hendamaten, at jeg kører det ur her. Så har vi kører smør i. Og nok av smøret. Og nu kører jeg alt som i her. Så her. Og så kører man nu kör man salt i. Hvis man kör salt i iron så riggar det själv. Nu kan man köra salt i. Nokka salt. Och så after nok av pipar. Här. Så har mjölk. Kör här. Och så och kuska. Smaka det. Och det är gott. Ja, så har vi en läckran milliónbúff alla Ronavik och det vi äppelmos. Och så har vi robeter. Och det är bara sånt ting i här. Alltså här bara grönsaker, inte fett som det sa en gång, jaunar, inte mjöl, hvis du har glutenallergi, så inte näka som helst. Och som sagt, hvis man är ett eller fyra, hvis man är sjukur, eller ett eller annat, och man ligger i såntjene, bara lite sindra oss ner. Det ska alltså rädda lite till, så är det ordentligt läskeligt. Bara en sinter här. Så här du finner jag synder av gåan ting i vikommand. Takk for tid, velkagnest.